Hei, hei. Velkommen til Caption This. Nå det jo snart stortingsvalg, så i den anledning så tenkte vi at vi skulle kødde litt med politikerne i sine Instagrammer og lage nye captions til deres bilder. Oi. Der, ja. SV. Hun virker jo ikke særlig bli i ho heller. Nei. Nei til alt. Nei, nei, jeg er jo ikke med på det. Nei til alt, det veldig nei, nei til alt, bortsett fra EU. Nei til... Ser det ut som jeg har på meg krona nå? Skulle oppgradert datautstyret. Vi får ikke ut noe til velgerne våre på sosiale medier. Hvis du ser den der gamle datakassa bak der, så er det umulig å bli blid. Bernadette Sanders. Bernie, det Bernie Sanders meme. Bernadette Sanders. Hva var det du sa? Bernadette Sanders. Få se, hva er det som har skrevet det? Det sikkert noe sånt. Forskjellene skal ned, utslippene skal ned, og regjeringen skal bort. Ja, det jo nei til alt. Nei til alt. Så de har liksom ikke referert til nei. Denne likheten heller? Nei, det akkurat det. Men det liksom så da lurer jeg på om det art by accident, om ja. De faktisk har ment det. Men at dette bildet ble tatt før, og at det han som har etterlignet henne. It's a lady in Norway. Yeah. I gotta do the same as she does. Yeah, because she was sitting so extremely laid back, yeah. and it looked like she didn't care a fuck in the world. She looked like the one of the people. And I gotta get down from my big horse. Yeah, and my name is Bernie Sanders, and I wanna sit like a Norwegian lady. Yeah. Så der, ja. Cutie pie. I år så har Jonas Gahr Støre kommet på den briljante ideen at i år skal vi dele ut røffe rifler, ja. Så folk skjønner at vi et røft party. Ok. Ok. Ja. Jeg snur. Ok, ja. Da det potetgull-lotteri på kontoret! Inkluderende alternativ til vinlotteri. Nå går jeg fra slappe pomfri til røffe rifler. Jeg blitt sprø. Nå det fredag for folk flest. Mm. Og folk flester seg til. Klar for lang kveld med finansdebatt. Takk til Vålerenga Hockey for perfekt. Premier League lotteriet! Er det sant? Hæ? Yes. Han men vant faktisk Vålerenga i lotteri. Så han vunnet lotteriet. Kanskje han vinner noe annet også? Hvem vet? Det kommer han på om folk stemmer. Ja. I aller høyeste grad et forsøk på å være folkelig der av Jonas Gahr Støre. Ja. Jan Tore Sanner. Okay. Det for mye av det gode. Hjelp! Jeg krympet politikeren min. Da sliter man. Stem på oss! Spis jordbær, eller så skyter jeg dere. Han står bak min gønner. Det sånn. At de bare... Min mor er for små og store på min øye. Ja. Etter regjeringen. Sier fra til regjeringen. Hashtag statsråd på jobb. Det på jobb. Ok. Oi, her det noen som vet å ta bilde. Altså Miljøpartiet De Grønne. Ja. Hun befinner seg jo absolutt i De Grønne. Ja, men hun driver og lefler med de blåe. Ja, ja, ja. Ser du det? Ja, ikke sant? Det skjult høyrepolitikk blandet inn i De Grønne. Ja. Jeg har en snikende slange i politikken. Det synes jeg er sånn... Stem på meg. Å, herregud, jeg fant på den bedre. Jeg ble funnet først. Jeg er visst bedre på å være politiker enn på gjemsel. Jeg tenker meg at hun snakker til barnet og sier «Her vil Erna bygge motorvei. Er ikke det dumt? Er ikke det dumt, lille gutt? Har du lyst på en verden hvor det går motorvei gjennom her hvor blåbæra vokser? Er det det du har lyst til? Ingen har det. Hæ? Ingen har vel det? Ja, jeg har det! Ok, jeg har det. Ja. Takk for at du holdt meg i hånden da jeg tisset i Ravn Marius. Han heter Ravn Marius, han der. Med den der tie-dye-t-skjorten han har fått av piratforeldrene sine. Sitter hun sånn. Blåbærtur, aldri sur. Ja, ok. Og se her, ja. Oi. Å ja, det kjæresteparet. Ja. Det jo da helseministeren. Men det altså da Batman og Robin. Ja. Man trenger en superhelt for å takle Independence Day. Hashtag helseministeren korona. Vet ikke hvor lenge det her var det. Nei. Men vi trenger en superhelt akkurat nå. Redd oss, kjære helseminister. Ja. Det var det jeg hadde. Det var en liten tale til folket. Hvem skjuler seg bak masken? Klar for maskorama, ikke sant? Ja, det er det, ikke sant? Jonas Gahr er det som har lagt ut denne. Se her, ja. Erna sminkes til debatt.
Yeah! Den er gøy. Den er gøy. Åh, hva heter det? Jeg kjente han igjen bak den maska. For han blir jo liksom han får kostemask. Og så har han vært med på Maskorama. Jonas Gahr Støre sier, nå har vi fått sminka på deg smilet. Ta bildet nå! Det var vi nesten like. Ja. Vi sminker på smilerynker før kveldens debatt. Åh, det var likt. Ja. Eller, ja. Fikk bli med Vedum på makeover i dag. Boom! Straks klare for innlegg. Men først må vi sjekke at sminken til Trygve Vedum sitter som den skal. Ja. Ah. Det var ikke satt som den skulle. Da var det sånn, oi, klovnene altså, kom på. Og det er Voksnes, sånn jeg må si. Voksnes. Skrives det sånn? Så kult med X. Voksnes. Se iPhone-ledning for størrelsesforhold. Så han liksom prøver å vise hvor stor han er. Prøver å vise den lille ved siden av. Eller så lurer jeg kanskje på om han prøver å ta en sånn blodprøve eller noe sånt. Så bare, ja. Han er sånn, se inn i kamera, se inn i kamera. Så skal jeg bare gjøre den lille stikk! Ja, og så... Ja. Ja. Hos oss deler vi på alt. Også Zoom-ansvaret. Hashtag rødt. Den var bra. I dag tok jeg turen til Øyfjellet i Nordland. Her skal de rasere natur og ødelegge for reindriftsnæringen ved å bygge 72 vindturbiner. Sånn. Mer. Og bildet oppsummerer jo absolutt det. Ja. Altså det måtte vi jo bare skjønt at det sto der. Ja, ja, ok. Sylvi Listhaug og han der Lotepus. Se der, ja. Nei, du er snill. Ja. Nei, du er snill. Ikke sant? Og her peker den på hverandre. Ja. Åh! Ok, jeg har en. Ok, ja. I'm with stupid. Pek på den mest folkelige. Åh! Ah. Begge ville ha selfie med hverandre. Ja. På en måte. Men så er det sånn, oi, se hvem jeg traff på puben. Nei. Ja, ikke sant. Ja, ikke sant. Klinka til med et koronamøte, ja. Fordi hun har nemlig valgt han inn som nestleder i partiet. Ikke sant? Kulturminister Lotepus. Men det er gøy at han tenker at det her er koronamøte. Liksom. Ja, det er veldig spesielt. Og at det er en øl, og at det er inne. Alt er liksom ikke korona. Oi, se her da. Olaug Johanna. Stem på meg, eller skyter jeg. Ok, her har jeg en. Norge trenger en skytsengel. Hashtag Sankt Bollestad. Åh, den er fin. Mm. Tenk deg når vi skal begynne å feire Sankt Bollestad. Ingen er trygge mer, det vet vi alle. Fru Larkins på skuddhold og er klar for det meste. Herr Larkins er bekymret og stakka. Åh, det er mann, vet du. De er sånn skjønt par, de. Ja. Han er bekymret og stakka. Det var bra han stakka, så ikke hun skjøyte han. Ja. Det har vært synd. Ja. Oi! Guri Melby. Nå skal vi feire at skolene skal stenges nok en gang. Jeg har en kjempegod en. Always be yourself, unless you can be a unicorn. Then always be a unicorn. Tror du ikke hun mener det? Jo. Se på henne da. Nå skal vi feire at mine barn blir smartere enn dine. Hashtag ressurssterke mamma. Jeg tror dette er en annonse. Ja. Hvor hun har sånn, bestill Guris magiske bursdagsfeiringer. Ja. Så kommer hun utkledd som en engjørning. Ja, hun ble født samme dag som Gry Harlem Brundtland, men Norges første statsminister. Kvinnelig statsminister. Ok. Oh. Nå får jeg børste tang av sykkelen, nå som Haugesund lager sykkelfelt. Ja. Ja, jamen. Den er fin. Jeg har grønnere byer, grønnere sykler. Det er gøy. Gjenbruk er vi også for. Den venstre. Vi er også for det. Det var jo faktisk, de låste i hvert fall syklen før de kastet den i fjorden. Åh. Kanskje han er en sånn moroper som ikke viser ansiktsuttrykk? Ja, han er deadpan. Oi, sånn. Yippie, 60 yippie. Ballonger. En ballong per år. Erna. Det skal flere ballonger til for å få meg til å lette. Er det her det er valgvake? Er det her det er valgvake? Jeg har den her. En ballong per lockdown. Hashtag winning. Meg og alle vennene mine etter Geilo 2021. Nå har jeg bare ballongvenner. Husker dere lov med bare to ballonger? Jeg visste ikke at det var lov med to ballonger nå. Oi, dette tok nesten lufta ut av meg. Overraskelse! Du kan stemme hjemmefra. Oh. Det var gøy hvis du liksom gikk ut av dusjen, og så bare kommer Erna og bare sånn blup.
mitt potensielle nye yrke om statsministerjobben ryker til høsten. Ballongsalg. Åh, at hun er en sånn person som kommer på 17. mai. Ja. Og så er ikke det lov lenger heller, for det er ikke lov å selge hele. Så var det bare å innrømme at alderen begynner med 6. Hard to admit, but from now on start my age with 6. Ja. From now on starts my age. Så hun kommer til å være 60-10, 60-11, 60-12. Og med det, takker vi. Husk å stemme! Ja, det er viktig. Stem. Jeg gleder meg til å stemme. Ja, jeg gleder meg. Og det er jo dagen i livet. Ja, jeg vet det. 13. september er datoen. Det er siste datoen. Mulig går den å forhåndstemme, men bare bruk den. Bruk den. Følg med, jeg.